Nei da, ingenting skjer noe. Nope, ingenting. Duller, du ser ingenting. Nei, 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 men greit det. Det finnes utrolig mange måter å tjene penger på i GTA 5. Jeg skal ta oss gjennomføre det som jeg mener tar minst tid, og det du uten tvil får mest cash for i GTA. Stin 10, folkens. 10 er penger, og det trenger vi i alle fall masse av, spesielt hvis vi skal ha det veldig, veldig artig. Riktig god dag alle sammen, hjertelig velkommen, så glad. Mitt navn er Fredrik Elnorvin. Det er kjempehyggelig å se deg. I dag skal vi ta og gjøre et øresvagt lite speedrun av Kayo Pierco-heiste i GTA 5. Du får ta og klikke på tommelknappen hvis du liker videoen. Jeg har superlyst til å nå 500 tommler opp på grunn her. Husk, like videoen med en gang. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes er den mest effektive måten til penger på i GTA. Og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så vi er tilbake her nå i Kosa. Så her har vi da selvfølgelig våre kjære beste venn, Pavel. Halla kompis, vi skal ta og gå rett over til planning screen her nå og start et gather intel. For nå folkens, nå skal vi ta og finne på hva er det vi skal ta og stjæle på Kayo Pierco. Altså at han virkelig ikke forandrer plass eller forandrer noe helst, for nå er det nesten tidlig gangen jeg gjør det her. Det er helt sjukt. Men yes, vi skal ta og baile til Paleto Co. Så da tenker jeg at vi bare tar og setter oss ned her i førstetet på Kotatkan. Vi tar oss og gjør en basically en liten fast travel her til, skal vi se, Paleto Co. Da skal jeg ta med Paleto Forest som vi har, og da tar vi og bruker fast travel, bruker den så mye effektivt som mulig. Så her ser jo seriøst ikke en eneste dritt da. Altså her ser ingen verdens ting, hvordan i alle dager skal jeg klare å ta ut flyet hvis jeg ikke ser noe som helst. Forferdelig Halloween-event ass. Altså seriøst, jeg var og kjørte bil i GTA i går, og plutselig så kom det en bil i flamme etter meg. Og så plutselig etterpå der igjen, så kom det en klovn etter meg der igjen. Det var ikke meningen, ok, det var ikke akkurat meningen på å ta ut helikopteret som vi skal ta da. Det var jo overhovedet ikke meningen. Skal vi se. Skal jeg gjerne også ha noe body armor, for det har jeg selvfølgelig ikke tatt med. Altså, jeg tror ikke helt jeg har forberedt på det her, altså. Det var ikke jeg. Skal vi se. Ja da. Skjønner jeg. Så bommer jeg, vet du. Hæ? Og så bommet jeg virkelig, og det var sånn her, skal jeg, there we go. Nydelig. Sånn. Enkelt rett, hæ? Enkelt rett. At jeg holder på å ødele at dere flyer, det er faktisk ganske sykt. Men yes, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Vi har faktisk ingen tid å miste i delta, så vi får bare ta oss og kjøpe oss hvor du kan. Jeg tror kanskje jeg holder på å holde på å ødele at flyet likevel, hæ? Altså, nå seriøst, kjør da. Åh, det er en svart trekk, ass, bro. Det er en svart trekk, ass. Åh, fy flate, det her kommer ikke å gå, ass. Ok, ja ja, det er i alle fall det vi skal da gjøre nå, er å bare ta oss og kjøre flyet rett opp i himmelen. Jo høyere vi er opp, jo fortere kjenner det til å gå, så da får vi bare ta oss og kjøre på. Jeg tror dere motoren her, den tror jeg nå sliter noe inderlig, altså det var idiotisk å være skyter av kattene mot det flyet her. Det var virkelig, virkelig idiotisk, men alt det var da jævlig lettis. Jeg digger det der. Ok, vi kjører i alle fall på, og så kommer vi oss til Kayo Pierco fort som bare det. Kom igjen nå, ikke svikt meg nå. Nå har vi kommet oss rett utenfor Los Santos her nå. Yes, ok, vi klarte det. Å fy flate, nydelig. Altså, den motoren der, den holder seriøst ikke i det hele tatt altså. Så skjer om kanskje faktisk fordi jeg fiksa når vi kommer til Kayo Pierco. Masse sannsynlig ser vel det. Ja da, skjeit, og til og med skyttet farge her. Nå plutselig sikter fra rød til oransje. Det er jo strålende her. Fiksa flyet og fargelagt flyet har det gjort da mens du var på VT Kayo Pierco. Ikke verst, kompis jeg. Ikke verst. Så da er vi tilbake på lykkens øy, folkens. Vi er tilbake på Kayo Pierco. Her er det selvfølgelig. Hallo, siente amigo. No habla español, eh? Vale, vale. Ja, ja. Jeg skal stikke av. Ja, flytt nå. Kom igjen da. La meg få gå. Du kan ikke holde meg for evig, eh? Og så er det bare å komme seg så fort som bare det til motorkrossen her nå. Som vi har her. Og den her er det veldig viktig at du ikke blir tatt med, eller dør med. Det er to ting som er viktig med deg. Ikke dø inn, eller bli tatt med, for da forsvinner. Og da er det et, ja, da lykker det hvis du klarer å komme deg videre med en bil. Det er bare et mareritt, basically. I alle fall, når du kjenner over her, så er det lurt å stegle litt annet. For hvis du stegler, så kommer det litt annet fort frem, og det er veldig mye humpa, det er veldig mye daler, så det er veldig greit å stegle litt annet bare for å komme frem. Here we go. Nice. Pass oss for det er trærne her, for de er faktisk forferdelige, ass. Enkelt dette her kan vi faktisk ikke kjøre under, heller. Skal vi se, der kommer det selvfølgelig en bil også, denne greien. Vi må passe litt ned for den, og så kommer vi oss opp hit. Yay, let's go, let's go, let's go. Nå har vi en vakkport her, eller? Nei, det var ikke vakkport her. Fint. Ting skjer ut i alle fall som en ganske Gucci her nå, altså. Det gjør det. Kjem oss på toppen her. Så passer vi oss litt ned i to sekunder. Hva greier med det stylige kjøringen da, hvor du skal ha én hånd på, liksom? Hva greier med det? Sånn. Kom igjen nå, kjør nå. Herregud.
Skulle nesten tro trengt 70 plass. Let's go. Full fart her nå. Full fart. Så kjører vi bare rett over her. Og så kjører vi rett over til Communication Tower, som skal på toppen her nå. Den ikke her, den ikke rett frem, den ikke til høyre. Da håper jeg å krysse fingrene virkelig på at den er bare rett opp her. Det har jo vært konge nå, om jeg kunne vært liksom rett at meg her nå. En ting som jeg virkelig ikke forstår med det spillet her, er at de skal flytte deg i boksen for hver eneste gang. Det forstår ikke jeg hvorfor. Virkelig ikke. Så den måten med hvordan man hacker den her, er jeg fortsatt litt usikker på egentlig. Det ene ting som jeg på en måte har catchet opp da, og det som jeg på en måte har funnet ut, er at den X-en som jeg har her, hvis jeg finner den, som jeg selvfølgelig ikke får, den er da en gange med 10. Så den her gir basically samme tallet, den her også samme tallet. Den gir 18. Det er ganske høyt tall, tenker jeg at vi kan prøve på den her da. 23, ikke sant? Det blir for mye. Så vi kan vel ikke gjøre noe med det. Så hvis jeg gjør den da, og så tar jeg den på 10 for eksempel, og så tar jeg den på 19, og så blir det selvfølgelig 21, vi tar den på under der. Nice! Så det er litt sånn triksing, mixing, show hey, frem og tilbake egentlig, men det går faktisk, det går til slutt. Og så er det bare å komme seg på telefonen med en gang, på sidestrappen, og så går du til høyre, ikke venstre, for høyre er den som tar raskest tid. Til å komme seg til basementet, Animal Cage, Panther, det er der jeg vil ha, kompis, det er der jeg vil ha, det er Pantheren som jeg vil ha i den der voksen, ass. Eller basementen, men da. Kortraden trenger vi ikke bruse om, men her har vi basementet, og det kan være tequila, det er tequila. Vanlig. Det er faktisk veldig vanlig for meg å få det der stygge tequila-flaske her. Hater en gang ikke jeg får en rosa diamant da. Please, jeg bare. Please. Etterpå skal vi ta oss og gjøre et kjapt trykk som egentlig er basically, hvis du skal gjøre, vi tar hoppet og dø. Vi gjør sånn. Det går fortere. Du har to muligheter på hvordan du gjør det på. Det ene er å gjøre sånn som jeg har gjort. Det er å dø, for da kommer du rett tilbake det her. Og så kan du bare ta oss og dra rett tilbake til Los Santos. Det er veldig greit. Eller så har du muligheten til å finne en ny session, eller gå på Creator, og gå tilbake til online igjen. For da har du muligheten veldig, veldig raskt å komme tilbake til Kosatkan. Så da som vi har kommet oss tilbake, så er det på tide å gjøre litt andre preps, for nå har vi i alle fall gathered intel, som i alle fall er viktig. Så da vet jeg at jeg har tequila som skal ta oss og bruk. Equipment starter egentlig enkelt og greit her med en plasma cutter som skal ta oss og bruk. Så det skal vi ta oss og dra opp til safe house med. Hvordan er den egentlig? Plasma-cutteren er vel egentlig om vi skal ta oss og hacke ditt og datten i Shuhei. Så ok, den er grei. Nydelig. Så da bruker jeg pressoren, så da parkerer jeg alltid utenfor Kosatkan. Bruker denne bus for å komme meg fort fram. Og så kommer vi oss veldig fort fram også til safehouse. Så det her er faktisk det oppdraget som jeg tror kanskje går raskest å gjøre. For du skal bare ta oss og dra til safehouse her nå. Stik rett inn, drit i det security camera, for det fungerer ikke uansett. Og så når du er inn her, så ser du jumpboardet som vi har her. Går du litt til venstre, og så tar du bare et enkelt raskt bilde her nå. Og så sender du til Pavel, og så går du ut igjen. Så raskt kan du gjøre det. Og hvorfor jeg lager det en sånn alert der? Jeg skjønner ikke det. Nei, jeg har ingenting å si. Ingen veldig ting å si. Vi får bare komme oss videre, og nå håper jeg virkelig dem vi skal ta av, eller plassmarkedet er rundt i området her. Skal vi se nå. Ja, nydelig, Del Perio. Ok, så det er rett bort her. Fint, veldig, veldig fint også. Også det som er veldig greit å ha oppressoren til her nå, for at nå er det vakta som skader ekstremt, ekstremt masse. Og som dere vet, vaktaen har aimbot, men de her er seriøst en helt annen liga, folkens. De her kødder jo ikke, men de her er vulgære typer. Sånn, kjører på i alle fall. Blaster så mye kanoner som i alle fall kan hitover nå. Jeg ser at det ikke bare er som blaster dere kanoner. Blaster dere er jo ikke sånn der, ass. Der. Kom igjen. Kom igjen. Jeg skal ta ut den der, ass. Jeg skal ta ut den der fyren her. Kom hit nå. Kom hit nå. Jeg tok frem AK-en, da. Ikke sett at jeg dør bare for det der, liksom. Nei, ok. Heldigvis du ikke er. Ok, let's go. Jeg har ikke noe til å miste, ass. Jeg har ikke noe til å miste. Det er ditt. Jeg har ingen til å miste. Ta plassmøkket der, nå skal jeg komme seg ut til det konsertet kan igjen. Herregud. Altså, jeg sikta jo på AK-en liksom og tok den, men så selvfølgelig så ville han slå i lufta i stedet for å ta fram AK-en. Så da er det gjennomført, og da er det på tide også å ta og gjøre safe codes, som vi skal ta og kjøre på med her nå, eller fingerprint kroner da. Det er ikke safe codes den gangen her. Fingerprint kroner, enkelt og greit det også. Så det var jo så her, det bruker da også å ha en sikringboks på høyre side her nå. Så da kan vi ta og baile dit. Den er her, så da bare trykker du og spammer inn E her så fort du kjenner nærmere den. Spam min E, for Pavel skal alltid snakke. Kom igjen da.
Kom igjen nå. Jeg tror det er første gangen denne krogen faktisk ikke vil ønske at jeg skal ta oss og ta boksen. Ja, ja. Nei, nei, men greit da. Da... Ja, vel. Hvis jeg ikke ønsker at jeg skal bruke boksen, så går det helt fint. Eller kanskje fordi de oppdager meg på en eller annen mystisk måte. Spiller egentlig ikke noen rolle, faktisk, for å være ærlig. Skal jeg ikke la noen leve her? Skal jeg ikke la noen leve? Har vel egentlig ingen veis ting å si, men det er bare greit. Sparer jeg for noen kula, i alle fall. Vi får ikke så veldig mye utfordring andre plasser, egentlig, men det er bare egentlig ganske greit. Ok. Hvor har vi en? Der har vi. Ja, ja, ja. CCTV, det kommer jo ingen lel uansett, da. Det er jo ingen lel. Det er jo tomt. Se her. Går inn her nå. Det er jo ingen lel. Og så er det bare å ta oss og finne den ene keycardet som vi har her, og det kan vi... Opp, sånn. Hitboxen her er ganske stor, så du kan bare ta og gå veldig dunne den, og så bare stikke av med en gang. Så det som er så fantastisk med det her, at nå er jeg faktisk mer eller mindre halvveis, og det er ikke det sjukt da. Jeg holder på nå i 10 minutter, og nå er jeg halvveis liksom. På det her, det går så sinnssykt fort. Cutting torch, let's freaking go. Det andre greiene som demolition charges, og andre sånn optimal ting egentlig, det er bare dritig. Vi skal gjøre her stedet til å ansette få tak i masse mulig cash, så det har vel ikke så veldig mye å si. Så da kjører jeg på. Blaster som rakatter her også. Det kommer til å skje meg uansett. Vi kan gjøre det selvfølgelig med disguise. Jeg synes det gjør det disguise, synes jeg er kjempekjedelig. Hopp. Ja da, ja da. Jeg har liksom ikke mer kula på raketten min da. Beklager på det. Hvor har vi den der blodtorsen da? Her med den her. Yes, vi har den her, vet du. Kan jeg få ta den? Kan jeg please få ta den? Før jeg blir skuttet? Sånn da. Herregud, hvor teit er dere hitboksene, eller boksene, ass. Det er rart. Ok, kom oss opp igjen. Kom oss opp igjen nå. There we go. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Sånn, jeg bytter pressen min nå. Se her, hva er det her for noe, liksom? Let's go, let's go, let's go. Nei, jeg må legit bytte pressen min, ass. Nå har jeg ikke noe raketter igjen på den. Kjenner jeg, ok. Nå kjenner jeg velkomstkommittéet også her på, og ønsker meg velkommen med åpne armer. Det var veldig, veldig hyggelig. Tusen takk for det. Tusen, tusen takk for det. Så når det også er fullført, så er vi over på våpen, og så er vi over på hvordan vi skal komme oss dit. Da har vi også to muligheter, men det kommer jeg til etterpå. Det vi skal ta også gjøre nå er våpenet vi snakker om, og først og fremst så må vi ta selvfølgelig ut og kjøpe suppressor. Det er veldig viktig, og jeg bruker som ikke alt å kjøpe Conspirator. Du kan også kjøpe den sniper-klassen, for den har en veldig bra maskingevær. Sånn, vi skal ta også til Penrith Building. Jeg fikk ikke den andre greia nå som jeg snakket om i stad, hvor du tar, og så hvis du får i alle fall. Hvis du står at du må ta oss og dra til Meriwether Headquarters, så ta oss og bruke en guided missile fra Kosatkan, og ødelegg det helikopteret som står på toppen av Meriwether Headquarters. Så ta oss og gjør dette, så ødelegg helikopteret der, for da får du en fail, og da kan du gjøre på nytt igjen for det her, hvor du gjør i Penrith Building, og det andre som gjør et annet kontor, det er desidert det raskeste å gjøre. Så det aller enkleste å gjøre, det er på Penrith Building her nå, det er å komme seg inn på toppen som vi har her. Også veldig, veldig fin landing, så vi kan ta oss land her, altså veldig bra landingsspot. Kjem oss hit nå, og så kommer vi oss inn i kontorlandskapet som vi har her, og følg her nå, følg med nå. Skyt ned den, to. Den er vakt også, nå kommer jeg ikke. Si hei på deg, hei på deg, hei på deg, og si vi hei til deg også. Og that's it. Det er spredisk litt, det er alt du trenger å gjøre. Du trenger ikke gjøre noe annet. Og så får du hacke det lett opp igjen. Det er da en sånn tall-hacke-greier som går til å finne en sånn IP-kode-ligner, eller i alle fall en eller annen kode. Og den koden som vi får her nå er så enkelt som 33 som vi har. Skal vi se, 33. Her har vi en. Det var svant den til meg. Det var svant! Her har vi en. Her har vi en. Nei, jo, der. Det var svant jo når jeg skulle ta oss og tasten din, eller ta oss og finne den. Og så får du åpne det her, he. Og så får du åpne, og så får du stjert med våpenene. Kom igjen nå. Gi meg det våpenene. Der ja. Tusen hjertelig takk. Der ja. Ingenting skjer noe. Nope. Ingenting. Du der. Du ser ingenting. Nei. Nei, nei. Nei, men greit, ja. Er det jeg vil si? De har ikke lagt så veldig mye effort for å si det sånn i dere her. Det har de ikke. Helikopterene er bare drittige, for de skjøter. De følger etter deg, de skyter etter deg. De vet ikke at du har vært der i gang. De kommer bare uansett. Så da har vi egentlig mer eller mindre gjort absolutt alt som vi skal ta oss gjør. Og det aller siste som står på agendaen her nå, det er faktisk en approach vehicle. Og vi skal ta oss og ta boat, som er da longfin som vi har her.
Og siden at det der forferdelige... Jeg har ikke ord lenger. Det der oppressorene er et mareritt. Det er noen ting som jeg føler er beta. Ting som egentlig ikke fungerer optimalt. Siden den dotta av konsertkanen selvfølgelig, så får vi ta helikopteret. Men det fungerer veldig fint det også. Det er null stress. Null stress joggedress. Så for det oppdraget her så trenger du da en sånn truck cab egentlig, så han identifiserer hvor du kan finne en truck cab her nå, men det ønsker jeg jo selvfølgelig ikke å gjøre, siden at jeg har en, skal vi se på vehicle her nå, så har jeg en som heter Phantom Wedge. Den koster, og den er veldig dyr, om den er helt verdig, det vet jeg ikke, men den er verdig ettersom jeg bruker og gjør det oppdraget her veldig, veldig ofte. Skal vi ta også og fjerne den her, Return Moon Pool. Så spåner den på nytt her, nydelig. Thank you so much. Ja da, slapp av da. Jeg skal ikke gjøre noe spesielt, jeg. Det går fint. So far so good. Nydelig. Og da er det egentlig bare å ta oss og kjøre. Vi skal ta oss og dra videre, så skal vi til Elysian Island. Fløtt og glad. Fløtt og gøy. Det er så greit når du får den på en lamesa her også. Og den gikk faktisk gjennom den. Elysian Island er helt ned på kartet. Jeg vet faktisk på hvor det er, utrolig nok, uten å bruke GPS-en. En sjelden gang bruker jeg aldri GPS-en, og det her er en av de sjelden gangene. Ser ut som den bulldozeren jeg følger med på her, liksom. Helt sjukt. Den er rask, den er sterk, den er massiv, den er helt sinnssyk. Ja, feil side, folkens. Feil side. Og den tar basically mer eller mindre absolutt alle du kan tenke deg. Vi skal her. Flottukker. Du også. Kan vi kjøre faktisk på feil side også. Det er smart, ja. Det er artigere å bruke den som er på feil side. Sånn, vet du. Og da er det bare å få med den her inn. Og da, folkens, that's basically it. Da er ikke noe mer vi trenger å gjøre. Du kan selvfølgelig ta og gjøre enda mer hvis du ønsker det for å gjøre det litt enklere. For eksempel ta ut air support, eller ta ut armor, eller på hva du vil. Men for min del i hvert fall, jeg synes det her er mer nok. Jeg digger noe her. Alright, bro. Let's go. Let's freaking go til Kaio Perico. Jeg skal ta og stjæle rett til Kilan. Kom igjen nå. Let's go. Finale. Start. Kjøre på. Selvfølgelig, jeg skal confirme, den skal være closed, play, selvfølgelig vil jeg gjøre det her alene, kompis, selvfølgelig, hva tror du jeg trener for deg? Jeg trener for deg alene. Ta det longfin, infiltrator points, main dock, companion entering, drainer channel, escape, main dock, time of the day, vi gjør det på dag 10, for da skjer den bedre. Og det er spesielt litt, da kjører vi på, jeg ønsker å ha ikke den, jeg kan ta det som er litt kul å ta den her for eksempel, og så kjører vi på. Ikke at det her, alle outfitene har noe å si det hele tatt heller, men... Vi gjør det sånn her, vi gjør det sånn som det er. Og så er det å ta og robbe det der flaska for tequilaen. Altså, sent det går så sykt enn å bruke så mye tid og så mye energi og gjøre så mye for en flaske med tequila her. Enn å gjøre det virkelig det. Helt vilt at tequila kan være så dyrt, ass. Jeg skjønner ikke. Men veldig mange lurer sikkert på hvorfor i alle dager vi skal ta og bruke longfin i stedet for Kosatkan. Det er for at det tar mye mindre tid. Og med båten her nå, så har du muligheten til å kjøre her. Let's freaking go. Og kom deg over. Som regel i hvert fall så kommer du over, men hvis du ikke får til det, så kan du ta og bruke en sticky bomb. Og så kan du ta og komme ut til suicide. Men du sparer for litt av den tid på det, og nå kan vi ta og baile kjapt og enkelt til Kaio Perico. Hvis du tenker, eller Rubio's Mansion, som det er. Hvis du tenker sikkert sånn, ja, men det her er ikke Drainer Channel. Hvorfor skal vi inn hit? Rett og slett for at vi har noen vakter her nå. De har en sånn safe code, eller en sånn kode til døra som du skal ta oss og få tak i. Som selvfølgelig vår første vakt hadde, og det er jo egentlig ganske jackpot. Det er fantastisk at vi i alle fall låter han den første som har det. Men det som jeg er veldig sikker på her nå, at vi må ta ut den vakten der, og så må vi ta også ut den vakten som vi har der. For da vet vi at de ikke klarer å finne den kroppen som vi tok først, eller han som vi drept først her nå for å få dere kodene. Så i stedet for da, at vi bruker Drainer Channel, så bruker vi heller den døra her. Men hvis nå ingen av dere vaktene her har den koden, så er det bare å hoppe ut på høyre siden og rett ned i Drainer Channel. Men du må være rask, for du har ikke noen rebreather eller ingenting, så du må bare komme deg inn så fort som mulig. Så da har vi allerede kommet oss inn, kjører på her nå, kjører på med å ta ut deg. Du hadde ingenting spennende, det er helt greit. Og så kjører vi på, skal vi se, vakten står der, da venter jeg i 2 sekunder i alle fall til han tar oss beveget seg videre. Kom igjen da. Jeg vet ikke lyst, kom igjen da. Der ja. Sweet. For du kan ha nøklen til dit jeg skal. Du hadde ikke nøklen til der jeg skal. Alright, da krysser jeg fingrene for at han siste fyren har det. Vi må i alle fall opp til toppen den sitt for å få tak i den lille bonusen på rundt 60-80.000 kroner. Skal vi se, nå kommer du hit. Tusen hjertelig. What? My man, du hadde heller ikke nøklen. Alright. Hvem i alle dager er det som ikke har... Hvem er det som har den nøklen da, hæ?
hvem i alle dager som har nøklene. Så jeg har sprunget rundt her nå, og jeg har funnet både nøkkelkortet, og så har jeg også funnet, skal vi se her nå, jeg har også funnet ene kikkerne, men jeg har ikke funnet andre, så det. Så jeg har litt huske på hvor det er. Men i alle fall, vi skal ta også bilen her nå, vi skal ta også bilen ned her nå og komme oss underground. Det som er en veldig greit ting å gjøre da, for hvis du klarer å glitche deg inn, så kan du få ta med et gull og så videre. Men vi kommer oss videre, vi kommer oss til det vi skal ta oss gjøre, det vi kom hit for, og det er basically for å ta med dere tequila-flasker. Det som jeg som regel alltid bruker å gjøre, er for at det å prøve å glitche, det tar litt denne tid, og så tar litt denne trening, og jeg er ikke så veldig flink på det der, ass. Ok, men i alle fall, da har vi kommet oss inn, og det som er egentlig ganske greit. Gjør dere aggressivt, så kan du ta oss og bruke sikkerbomsen, men selvfølgelig, som dere vet, jeg gjør det ikke aggressivt, jeg gjør det stealth. Kjømmer oss inn her nå, og så kjører vi på, og skal ta oss og kutte igjen den glasset. Ok. Let's freaking go. Får noe toppen, så kan vi gjøre det her 4 ganger, og så har vi kommet oss gjennom. 2, 3, og siste gangen nå. Siste gangen så kommer vi oss gjennom. 4. Let's freaking go, tar vi den her. Da tar vi den. Nice. Og da vet du, da er det bare å komme seg ut igjen. Ta ut den vakten som har kommet opp her nå, og så er det bare å drite med andre, og så er det bare å kjøre på. Kjør på å escape. Kjør på å escape. Veldig, veldig nice. Og så kan du også selvfølgelig ta, også ta ut dere webkamera der også, hvis du ønsker det. Og så er det bare å kjøre på. Kjør på. Det er fullt piraten skal opp meg også. Ja, det ser ut som det skal opp meg. Yes, det skal opp meg. Da venter jeg bare 2 sekunder, ass. Da venter jeg litt bare 2 sekunder til han har kommet seg forbi. For gjemmer vi oss her, så klarer han ikke å se oss. Klarer ikke å se seg buskene der. Da kunne du også bille hit. Bille til vakten som er for det her. Tar ut han og sikker ut til kamera. Let's freaking go. Og så kan vi ta til det som er her. Her er vi både... Ok, vi har 2 pakker mobil. Det er greit. Det får ikke så veldig mye av det egentlig. Vi får litt mer av drugs egentlig. Men det fungerer det. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Vi tar med i alle fall det vi klarer å ta med. Få med. Vi skal altså sjekke en plass til etterpå, og hvis det er... Ja, vi må ta det med uansett. Vi må ta det sammen. Hvorfor du er på vakt, det skjønner jeg ikke. Hvorfor rådlager du er på vakt, det forstår jeg virkelig, virkelig ikke hvorfor. Nummer 2. Alle sammen er liksom på vakt, liksom. Hva greier jeg liksom? Hvorfor? I don't really see. I don't really understand. For altså brenner her, og her har vi... Er det bare kersler? Jeg tror jeg jinxet det. Ellers så har vi, ja, kanskje litt blomster her også. Ja, det er weed her også. Nice. Ja, mye bedre enn cash i alle fall da. Det er det så absolutt, så vi får med oss 3,5 kanskje? 3,6? 3,6. Ikke dumt. Får ikke vi så sinnssykt masse av den her, men vi får nå i hvert fall veldig, veldig masse. Det gjør vi. Sweet. Og så siste mann, ja. Og så siste mann. There we go. Og that basically it. That basically it. Og så er jeg bare sikker. There we go. Nice. Let's go. Kjør til venstre for denne fyren der. For han er helt tøffel, denne fyren der. Han er helt tøffel. Han forstår ingenting. Han kan ikke snu det. Nei, vet du. Her har du dere forbanna flasker med tequila her. Sånn. Gi meg cash nå her. Gi meg cash. Hvor mye får jeg? Hvor mye får jeg? Haze past. Of course. Jeg har platinum. Potensjonen er på 4,3, som er egentlig ganske lite faktisk. Det er ganske mye. Det tok 1,2, så det var det vi fikk også her. Det var det vi fikk. Ja, ikke dumt her. 1,2 mil. Det er faktisk ikke dumt i det hele tatt, da. Og det er ganske artig. Det er ganske fett. Så gjør du... Klarer du å fylle opp lootbaggen? Klarer du ikke quick restarte? Klarer du å få masse headshots? Ditten, natten, bla bla bla. Så får du 100-200.000 ekstra. Noe som også hjelper til litt rand, ja. Så det er ganske, ganske, ganske greit. Så da vil jeg si tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så det er lenge en stor tommel opp til en lenge kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes er den mest effektive måten på å få til cash i getta. Så får du abonner på kanalen hvis du har aldri ikke gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.